Hjertelig velkommen til en ny episode av Saccosex Studio. I dag på Tysnesfest med selveste Aurora. Kjekt at du ville komme her og være med oss. Ja, det kjekt å være her med dere. Det vel litt mer enn kjekt. Det jo nesten en ære, ikke det? Jo, det en ære for oss. Det en ære for meg også. Ja. Veldig Får du 10 poeng med en gang? Ja. Yes! Nå det litt støy her, vi backstage. Det går bra. Ja. Du innom Tysnes, og så skal du videre til Italia og California. Får du tid til å dra hjem om? Ja, i 2 dager. I 2 dager, ja. Ja. Så, vi har jo en seilbåt, så min mor og far, de her på havet et eller annet sted i nærheten. Så skal jeg sove på seilbåten, så skal vi seile hjem til Drange i morgen. Ja. Det noe du må gjøre når du hjemme? Jeg må ofte sove hver natt. Jeg må være i hagen vår. Hvorfor det? Fordi at det var helt rolig der, helt stille. Altså det fin utsikt og luften deilig. Alt det er veldig bra sinnsro. Du vet sånn som indianerne sa, at når du reiser, så tar det tid før sjelen din tar igjen kroppen. At du kan på en måte reise, at det veldig sånn hardt for sjelen når kroppen reiser så mye rundt. Så jeg føler sånn, når jeg i hagen, så finner sjelen min meg mye fortere. Jeg står der. Barndomshjemmet står sterkt der nå, liksom. Ja, så jeg må være i hagen, og så må jeg spille piano. Det er helt nydelig lyd. Og så det i en veldig stor stue, pianoet. Så jeg må alltid spille piano når jeg hjemme, lage musikk. Men hvor avgjørende det for deg som artist, og det å kunne ha den hjemveien, altså den tilhørigheten hjem og kalle det lade da? Altså, som artist har det vel egentlig ikke så mye å si, men som menneske har det veldig mye å si. Å få komme hjem, altså det jo veldig trygt for de fleste mennesker, tror jeg. Ha en base som såpass det motsatte av alt annet ute i verden, som så... Ja, for nå har du reist mer eller mindre siden 2015. Jeg har ikke vært på turné siden 2015. Ja. Hva hemmeligheten for å klare det? Holde hodet kaldt? Nei, du må være flink på å ta deg og roe deg ned når du har fri. Jeg veldig flink på å zone ut. Dere sikkert kan forestille dere. Av og til når jeg ikke burde også. Men det kommer veldig godt med på turné. Og kunne skikkelig zone ut. Passe på å gjøre sånne deilige ting som å ta et bad og spise god mat. Ha alltid liksom gjøre noe deilig hver dag. Men hvor vanskelig det å ta vare på seg selv? Altså de tingene du sier da jo helt avgjørende for å lykkes og kunne prestere, ikke det? Jo, det det. Jeg tror å danse mye. For det ser ut som du har overskudd. Ja, jeg har kjempemye energi. Jeg blir jo smittet, jeg kan ikke danse, men jeg prøver nå. I dag så har jeg veldig mye energi. Det går sånn opp og ned. I dag våknet jeg, så var jeg sånn, så i dag har jeg masse energi. Men det bra, for jeg skal på konserten din i kveld, så jeg gleder meg noe voldsomt. Ja, det blir helt nydelig. Nei, jeg var ikke så flink før. Det tok 2 år, 2015 og 16, før jeg lærte skikkelig hvordan jeg skal balansere det. Det viktig å på en måte ikke drikke for mye. Ikke at jeg gjorde det så mye heller, men det viktig sånn for alle, eller det ofte det som det dumme med de fleste artister i historien. Det har gått gale. Så jeg tror det veldig viktig å fortsette å holde på. Av og til det viktig å passe på å feste litt. For skikkelig blåse ut litt, danse og le. Jeg gråter mye. Sånn deilig med meg selv. Det tror jeg viktig. Men har du andre også du kan gråte med, eller? Ja. Mitt band jo mine bestevenner. Vi jo en familie. Men det jo det som så fint med de fleste folk, de fleste små samfunn som folk lager seg på jobb eller på reiser. Altså, det jo det som skjer, tror jeg, når en viss gruppe mennesker må være sammen, så blir vi en familie. Jeg tror det det som naturlig i oss, å være familie med flere folk enn de vi deler blod med. Men du sier jeg bruker den terminologien litt, for jeg fotballtrener, så jeg sier at alle har en reise i seg. Om du et ung fotballspiller som har lyst til å reise en plass, få en karriere. Du jo på en reise. Du på en enormt fin og spennende reise, men krevende også. Men
Hvordan preger det deg å møte... Du møter jo en del hinder også, sant? Altså, det er jo en del utfordringer på veien her, som preger deg, og som gjør at du er nødt til å ta valg som igjen preger deg som menneske. Ja. Hvordan er det? Jeg tar valg ganske fort, fordi at jeg har øvd meg, jeg har lært meg skikkelig å følge magefølelsen. Jeg er veldig instinktdyr. Ja. Der kom droppen. Ja. Ja. Vi har Matoma i bakgrunnen, hvis det var noen som lurte. Og han elsker symbal. Ja. Eller raid. Nei, for grunnen til at jeg spør er jo, for du kan jo fort bli et offer på denne reisen. Sant? Folk vil jo ha noe av det hele tiden, sant? Ja, jeg er veldig... Nei, jeg fant egentlig ut av det ganske tidlig, på en måte. Så jeg har levd veldig fint sånn, de 3 siste årene med at jeg vet... Ja, jeg er veldig instinktdyr da. Følger instinktet. Og det handler om menneskene du omgir deg med, hvor mye tid du gir til menneskene rundt deg, til fans. Noen merker jeg trenger det. De som ikke tør å spørre. De som står bakerst og ikke vil forstyrre. Det er de jeg vil snakke med. Og de som tar mye, de gir jeg litt, og så sier jeg nå må jeg gå videre. Og de som... Jeg vet ikke, det er egentlig kjempeenkelt. Jeg tror alle mennesker kan bli veldig flinke på det. Det handler bare om å føle magefølelsen. Og vite at det er lov å si nei, og det er lov å si ja. At det er lov å... Du må alltid være din egen kriger. Jeg er alltid min egen kriger først. For når jeg er det, så får jeg så stor plass til mange andre. Og da er jeg jo en bra ressurs. Jeg gjør bare det jeg må, og det jeg vil, som ofte er... Ja, men det handler bare om å følge. Altså, hvis du må sove en dag, eller ta det fri, så gjør jeg det. Hvis jeg må hvis jeg ikke får til noe en dag, bare er helt sånn udugelig, så elsker jeg det også, så er det greit. Hvis jeg bare lar meg selv være. Man må bare la seg selv være det man er. Men alle disse fansene dine som vil ha noe av deg, er det en autograf, en klem de vil ha? Vil de ha en samtale, eller hva får de? De vil jo ofte ha en autograf og en klem, og et bilde, og en samtale. Men det forstår jeg jo, sant? På en måte så forstår jeg det ikke, for jeg har aldri vært fan av noen. Så jeg kan ikke forstå hvorfor. Jeg forstår det ikke helt, den kjærligheten. Men samtidig så forstår jeg det. Jeg har jo vært med på ting ikke jeg vet selv. Og så skal de prøve å si det. Men så kommer alle følelsene de har følt opp, og så begynner de å gråte. Og så begynner jeg å gråte. Ja, for hva spesielt er det med folk som du aldri har møtt før, som plutselig bare føler at de kjenner deg, men du har aldri sett dem før? Nei, jeg synes det er ganske naturlig egentlig, med musikk. Det er det som er så fint, at jeg kan være der for folk uten å være der. Musikken er en fin brobygger på en måte? Ja, den er det. Og det er det som er hele meningen med musikk. Jeg har alltid vært bevisst på at det er derfor jeg lager musikk, og det er derfor jeg er her. Så det føles veldig naturlig og bra. Folk åpner seg veldig. Det er veldig vakkert. Det er veldig stort da. Store ting. Det er en gave. Ja. Jeg sysler litt med musikk selv, og det er en gave. Det er en gave. Ja. Det er virkelig en gave. Det er virkelig en gave. Du merker jo det når det er noe som kan holde deg våken. Sånn som nå, så er jeg jo allerede begynt på mine 2 neste album. Ja. På 4 og 5, eller 3 og 4. Spørs hvordan du teller det. Men jeg lager musikk veldig sånn. Jeg går fort videre til neste kapittel. Hvordan lager du musikk da? Har du en gameplan nå for det som skal skje, eller er det... Altså, jeg vet jo alltid titelen på platen først, for det er jo plater jeg liker å lage. Så det er jo alltid der ting begynner, med platetitelen, og så konseptet. Og så henger det sammen med de forrige platene. Hva har jeg allerede gjort? Hva har jeg snakket om? Hvilken ting trenger jeg å si? Eller hvilken ting trenger verden å høre? Det kan jo være 2 forskjellige ting av og til. Av og til er den samme. Sånn som den forrige platen er jo veldig... Der har jeg mye politiske ting å si, mye meninger om ting jeg føler burde være bedre, eller enklere. For at mennesker, jeg føler vi er så instinktivt gode
Og det som naturlig for oss egentlig å bry oss om større ting enn oss selv. Men så har vi glemt det litt, fordi at ting blir så smalt her, eller sånn i verdenen til, altså ting kan bli smalere da. Små problemer hos unge folk kan bli skikkelig store og oppetende, når de egentlig ikke det. Så altså, skape perspektiv og sånne ting. Det har jeg vært veldig engasjert i det siste. Og det fortsetter litt der, men det enda større. Ja. Men perspektiv veldig fint. Altså hvis du snakker om unge folk, du ung, så det veldig ofte erfaringer som viktig. Du må ikke spise metall, eller gull. Men det som greia at å reise, da får du veldig masse gratis i forhold til perspektiv. Du treffer folk, du treffer kulturer, du havner i situasjoner. Har det hjulpet deg litt til å se ting litt bredere? Jeg har alltid hatt ekstremt stort perspektiv siden jeg var så liten. Jeg var dritliten da jeg var liten. Så jeg har alltid hatt veldig stort perspektiv. Og det kunne være både bra og dårlig, men av og til så kunne små ting, sånn som skole, forsvant veldig i min prioriterings. Jeg tenkte sånn, men verden så mye større enn det. Det mye viktigere ting enn dette. Så det kunne også være dumt, det spørs, i forhold til samfunnet da. Men så jeg har alltid tenkt veldig stort, vært veldig bevisst på at verden veldig stor, og vi sykt mange mennesker, og vi sykt like. At ting jeg føler på, smerter og sånn, ikke så egne, for det så masse, det en så felles ting. Hver sorg, hver glede på en måte en ting vi alle har til felles hele tiden, hver dag. Så det veldig sånn fint måte vi henger så godt sammen. Men reising har jo lært meg enda mer hvor like vi Hvor like vi mennesker overalt. Sånn i kjernen da. Hvor ulike vi blitt sånn utover, det jo ikke kjempegøy. At vi havner opp på forskjellige plasser i kulturene våre. Men i kjernen så vi så like, så det har jeg lært veldig at vi trenger sånn de samme tingene, og vi har så de samme drømmene. Men så det så ubalansert så vidt, eller hvorvidt vi har mulighet til å oppnå drømmene våre da, og det litt trist. Men jeg blir veldig trygg når du snakker, for det at Jeg blir avslappet. Ja. Jo, det greit, og det også. Men jeg tenker litt sånn større på det da. Jeg ser på musikken som, når dere kan produsere musikk, så det et skaperverk. Men det kan også bli et våpen, hvis du kaller det, sant? Ja, men når jeg hører deg når jeg hører deg snakke da, så hører jeg at du god. Sånn at musikken din vil jo være et bra våpen. Og det jo positivt, ikke det? Du ønsker noe positivt med musikken? Ja, absolutt. Det kjempeviktig. Og jeg tror at jeg ser så mye potensial i folk, og dere folk så gode og snille og smarte, men så det så få som tør å gjøre noe med alt de har. Og så bare ser for meg om alle hadde gjort mer med det de har, hvor fint verden vår hadde blitt. For at vi kan så mye, og vi har så mye inni oss, og folk har så mye potensial, og det på en måte aldri heller for sent til å prøve ut. Og jeg synes bare det så inspirerende å tenke om du kan lage musikk som kan minne folk på, ikke lære folk noe egentlig. Det handler bare på å minne folk på igjen, at de har egentlig alt liksom her. Det bare å liksom finne ro i seg selv og... Deilig. Det var å sluke. Ja. Vi begynner å gå tom for tid, gjør ikke vi det? Ja. Jo. Fra sideling. Ja. Vi hadde en sånn fin samtale her, og jeg må snart opp og jobbe på scenen her oppe. Ja, jeg skal rekke ferdig vi travle alle mann. Men da quiz. Rekker vi quiz? Ja! På et par minutter. Quiz. Spørsmål 1. I går var det konsert på Tysnes-Såta, det høyeste punktet på Tysnes. Hvor høy Tysnes-Såta? Alternativ A, 1426 meter over havet, eller B, 752 meter. Vi kjører på B, og det riktig. 1-0 Aurora. Ja, det kan jo ikke være over 1000. Spørsmål 2. Hva heter broen som går fra fastlandet til Tysnes? A. Luksund bro, eller B. Fyksesund bro. A. Det helt riktig.
Det er 1-1. Ja, men dette blir jo et drap. Ja, sant. Hva vet du? 1937 står det på den broen. Ja. Nok geografi står det her. Musikere bør kunne litt om insekter. Er ikke du enig, Aurora? Jo. Møll er en artsfamilie av sommerfugler, men nevner en viktig forskjell. A. Møll spiser sopp og dødt materiale. Andre sommerfugler er plantespisere. B. Møll legger larver i dødt materiale. Andre sommerfugler legger larven i levende planter. Jeg tror A. Ja, men det er helt riktig. A er riktig. Nei? Fordi møll spiser jo klær, eller de spiser det døde ting. Det er helt korrekt. 2-1. Møll. Deilig. Ok. I går så var de nye gitarkameratene på scenen her på Tysnes. De ble kjent etter framføring av låten Halleluja hos Fredrik Skavlan. Men hvem sin låt er Halleluja? Leonard Cohen. Riktig. Leonard Cohen. Må han gi litt 3-1, ja. Og da har vi siste spørsmål, selv om vi har en vinner. Kjetil er vant med å tape disse quizene. Det er kjempestilt av deg. Ja, men det er det. Ja, men her har du vært god. Jeg hadde ikke giddet å opptre om jeg Du avslutter året med å spille på Oceana i Os. Hvilken dato? Alternativ A, fredag 20. desember, eller alternativ B, søndag 22. Ja, du må få A. Det er A! Ja, det er Så du kommer 2 dager Det er for så sent. bra. er det sant? Ok, jeg håper det kommer tidsnok. Jeg gleder meg kjempemye. Da vinker vi ha det og hjem til Osa. Herlig.